Ja da, jeg vil ønske hjertelig og varmt velkommen til ditt bibelundervisning og det som har med Guds ord å gjøre. Det å komme inn på det evangeliske, det apostoliske, det gir en veldig inspirasjon og en veldig kraft til den åndelige verden. Og dere lytter nå til evangelist Ove Jan Ludvigsen. Og jeg skal tale over, eller ha litt undervisning over emnet apostolisk forkynnelse. Det gir bibelsk frelse. Det er mye rar forkynnelse i dag. Det kommer ifra alle vindretninger, i hytt og gevær, i hytt og pine. Og det henger ikke på greip, hverken i sydvest eller nordvest, sydost eller nordost, kuling og storm. Og heller ikke stille, i stille værforhold. Det flagrer i alle retninger, forvirrende, åndelig dødelig, to ganger dødt, oppbruket med rot. Men vi skal gå inn i apostlenes gjerning. Og så skal vi se hva apostlene forkynte. Og det apostlene forkynte, det er vår forkynnelse i dag. Jesus ga oss et budskap å forkynne. Apostlene var de første som fikk det, og det har blitt ført videre inntil fram i dag, så har vi fått del i det. Nå igjen til tiden, nå før Jesus kommer. Og det er et budskap som majoriteten er temmelig irritert over. Men jeg gleder meg over å forkynne dette budskapet. Emnet som jeg skal si noe over, det er, jeg gjentar det, apostolisk forkynnelse gir bibelsk frelse. Alt det andre er bare et rusk rivravende grums som ikke der er fnugg av bibelsk mening og tankegang. Og der går vi ut ifra apostlenes gjerninger, kapittel 2, 38. Og det er et dyrebart vers. Hele Bibelen er dyrebar, all Guds ord er dyrebart. Og vi leser der. Apostlenes gjerninger 2, 38. Peter sa til dem, omvend dere, og la dere alle døpe på Jesu Kristi navn til syndernes forlatelse, så skal dere få den hellige ånds gave. Her var det ikke snakk om omvendelse uten dåp. Og den fulle bibelske frelsen for å få syndstilgivelse for alle syndene våre, det er at man dør i det man blir født på ny. Så dør det gamle mennesket, og så blir det begravet, og så oppstår det igjen for å vandre i det nye livet med Herren Jesus Kristus. Bibelen er totalt fremmed for en frelse uten dåp. Og jeg sitter her med en viktig, veldig viktig sak når det gjelder dette med frelse og dåp. Og det er en utskrift jeg har tatt faktisk ifra, jeg tror det må være fra en bibel, jeg har tatt det ifra, ja. Og der står det som en orientering og veiledning at Nytestamentet er fremmet for tanken om at det går an å være en kristen uten å være døpt. Og det er klart at i det ligger der en dyp sannhet. Vi kan ikke være frelst dersom ikke det gamle mennesket er begravet med Kristus i dåpen til døden. Derfor hadde Peter en klar forkynnelse på alle disse menneskenes spørsmål som han forkynte for på pinsedag. Og for de spurte Peter og de andre apostlene, hva skal vi gjøre, brødre, i vers 37. De var i villrede, for de hadde ikke hørt dette budskapet før.
Det var noe nytt. Og så trykker Peter til, og så sier han i klar og tydelig ordelag, halleluja, omvend dere, og la dere alle døpe på Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse, så skal dere få den hellige åndskap. Det er bare der det ligger, at en Bibels frelse, det inneholder å bli født på ny, det gamle mennesket dør, og så går du videre til dopsgraven og blir døpt i vann, og det gamle mennesket er begravet, og det nye står opp. Og der fyller Herren den frelse med den hellige ånd og ild. Det er bibelske sannheter. Vi skal lese videre i kapittel 2 i Apostlenes gjerninger, vers 41. Så står det noen mektige, dyrebare vers. Husk på, ebne vi taler over her, det er apostolisk forkynnelse, gir bibelsk frelse. Alt annet er bare grums, rot og forkastelig. De som nå tok imot hans ord ble døpt, og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler. Tenk på det. Omkring 3000 sjeler tok imot ordet, slik Peter forkynte det, uten mot argumenter eller kverulerende spørsmål og innvendinger. Men, som vi leste, de som nå tok imot hans ord ble døpt, og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler. Så var det altså omkring 3000 sjeler som sto der forventningsfulle med åpne hjerter, og så tok de imot ordet som Peter forkynte. Og det dette resulterte i, det var ganske enkelt det, at de lot seg døpe i Herren Jesu Kristi navn. Apostolisk forkynnelse, det gir Bibels frelse. Bibels frelse inneholder å bli døpt og bli født på ny, og døpt i vann med full neddykkelse i Jesu navn. Halleluja! Og så åpenbare Herren sin herlighet, ved å skjenke dem den hellige ånd, ære være Jesus. Halleluja! Og går vi videre her i Apostlenes gjerninger 2, og leser vers 42, så står det at de holdt urokkelig fast ved apostlenes lære, ved samfunnet, ved brødsbrytelsen og ved bønnene. Dette at de holdt urokkelig fast ved apostlenes lære, det betyr at de holdt urokkelig fast med at det var umulig å bli å være bibelsk frelst uten å være døpt i vann i Jesu navn. Det lå i forkynnelsen, og læren og alt sammen og forkynnelsen gikk ut på dette klare budskapet. Når det gjaldt frelsens budskapet med omvendelse og dette, så gikk det ut på å bli omvendt og omvende seg fra livet i synden, og å bli døpt i vann. Og det var dette disiplene holdt urokkelig fast ved, nei, de som lyttet til disiplene og ble frelst, de holdt urokkelig fast ved apostlenes lære. Og det var det som var lære, omvendelse og å bli døpt i Jesu Kristi navn. Og så leser vi videre, og så holdt de fast ved samfunnet. For vi som tro på en Gud, og tro på en dåp i Jesu Kristi navn, etter å ha blitt frelst. Vi er en egen rase, en egen åndelig rase, som er identisk med skriftens klare budskap. Og denne egne, merkverdige rasen, som er identisk med skriftens klare budskap, hva med den? De har et samfunn som de pleier i tilbedelse innenfor Herren Gud Jehova. Og det er dette samfunnet i Kristus som gir oss livskraft og seier. Og så holdt de fast ved brødsbrytelsen og ved bønnene. Det var viktige elementer i den første tiden. Og det er like viktige elementer i den tiden som vi lever i. Vi lever i avslutningen. Vi lever i en tid hvor dette budskapet er hatet av de religiøse som pesten,
For dem smaker det pyton, men for oss som er frelst og døpt på bibelsk vis, for oss er det en herlighetsvelsignelse fra himmelen. Halleluja. Og så går vi til kapittel 8, og vi leser det 12. verset. Og der står det: Men da de nå trodde på Philip, som forkynte dem evangeliet om Guds rike og Jesu Kristi navn, så lot de seg døpe, både menn og kvinner. Det var jo veldige ting, dette her, som skjedde. Der snakkes det om en flokk med mennesker som lyttet til evangelistens Philips apostoliske forkynnelse. Og Philips apostoliske forkynnelse, det førte til bibelsk frelse. Bibelsk omvendelse. Det er jo det der står her i Apostlenes gjerninger 8-12. Men da de nå trodde Philip, de trodde det ordet han forkynte, og troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen er Kristi ord. Da de nå trodde dette Kristi ord som Philip forkynte, i dette evangeliet som han forkynte om Guds rike og Jesu Kristi navn, så lot de seg døpe, både menn og kvinner. Og hvorfor? Fordi at de skjønte at frelsen og dåpen, det ligger i navnet. Hvilket navn? I navnet Jesus. Det ligger ikke i en trippelgud eller i en treenighet, men det ligger i navnet Jesus, han som er Herres Herre og Kongers Konge. I ham og i hans fullkomne guddom ligger hele Guds åpenbaringen over en bibelsk forkynnelse og en bibelsk frelse. Og det er den enhver som har kommet til troen virkelig gleder seg over å få lytte til. Det er store, og det er mektige og dyrebare saker. Jeg er veldig glad for dette herlige budskapet, fordi at jeg vet at det er et budskap som inneholder noe langt, langt mer enn det som blir budt på i den tiden som vi lever i. I dag er det menighetsledere som sier: vi vil gjerne lytte til forkynner fra forskjellige trossamfunn. Den ene forkynner ditten, den andre forkynner datten, og den tredje forkynner dilten, og den fjerde pilten, og alt mulig rart. Det ene er bare eneste sammensurio, som absolutt ikke henger på greip i det hele tatt. Og når det ikke henger på greip, så er det ensbetydende med at det er ikke fast grunn under føttene på slik forkynnelse. Det er farlige greier. Og derfor er det så dyrebart og så mektig at vi i dag, som er frelst og elsker Herren og hans åpenbarelse og det budskapet som han brakte gjennom apostlenes gjerninger, gjennom apostlene, det er dette budskapet som jeg, halleluja, i den tjeneste og den oppgave Herren har gitt meg her på jorda, så vil jeg være med å formidle det videre. Uansett hvor misfornøyd både du og din åndelige far, djevelen, er, som ikke ønsker dette budskapet, så vil jeg forkynne det uansett, for det er det eneste budskapet som fører til frelse og en fullkommen forløsning og utfrielse fra synden. Og alt dette dyrebare og mektige bibelske evangeliet, det ligger i Kristus Jesus, halleluja. Og det er det som du og meg trenger. Ære være Jesus. Vi leser Apostlenes gjerninger 13 og vers 48. Og her står det et ord som er ganske kraftfullt. Der står det: da hetningene hørte dette. Altså, det forteller oss at det var hetninger til stede på
på pinsedags friluftsmøte i Jerusalem, når Peter forkynte evangeliet. Og så videre. Og når andre apostlene forkynte det andre steder, så står det, da var også hetninger til sted. Da hetningene hørte dette, gledet de seg og priste Herrens ord. Det at de priste Herrens ord var ensbetydende med at de priste Herren Jesus Kristus, fordi at han er ordet åpenbart, som brakte dette budskapet inn i de utvalgte i Kristus' hjerter, for at de skulle formidle det videre til resten av de utvalgte i Kristus, for verdens grunn ble lagt fram til Herrens komme og bortrykkelsen på skyen. Takk og lov. Da står det, hetningene hørte dette, gledet de seg og priste Herrens ord. Og så står det, og de kom til tro, alle som var utsett til evig liv. Et merkverdig ord, et kraftfullt ord. Og de kom til tro, alle de som var utsett til evig liv. Tenk på det. Når du lytter til dette budskapet her, da tenker du kanskje, dette her er bare blasfemi og nonsens, men dette er virkelighet. Og hvis du da tenker, og hvis du føler at det stikker deg i hjertet, slik som budskapet stakk dem i hjertet, på det første friluftsmødet på pinsedag i Jerusalem, da Peter talte, så er det et budskap som er sendt rett inn i ditt hjerte. Hvorfor? Fordi du er utvalgt til Kristus ifra før verdens grunn ble lagt. Og derfor er det Guds plan og hensikt at du skal ta imot dette og fordele det, og påkalle Herrens navn og bli frelst og bli døpt, begravet med Kristus i dåpen til døden, og bli ferdig med det gamle mennesket, og så går du inn, og så trer det nye mennesket fram, og du går inn i en ny vandring i åpenbarelse med Herren, og du får oppleve at han fyller deg med den hellige ånd og ild. Apostolisk forkynnelse gir bibelsk frelse. Er du interessert i å få del i dette? Jeg tror du er det. Halleluja! Og du har muligheten i dag til å påkalle Herrens navn og bli frelst. Amen. Amen.